Grunnen til at vi står her i dag for å svare på spørsmål mange av dere har sendt oss enten via Facebook eller på e-post knyttet til alle de elektriske nyhetene som har kommet fra Audi den siste tiden. Vi skal ikke legge skjul på at det noe vi gleder oss til å svare på, og ikke minst snakke mer om i tiden som kommer. Audi har store planer med tanke på elektrifisering. Det mange nyheter som kommer på løpende bånd, og allerede i 2020 skal vi ha 3 fullelektriske biler på norske veier. Sist viste vi frem Audi e-tron Sportback Concept. Det gjorde vi rett etter påske. Det en skikkelig godbit. Ta en titt på denne. Men allerede høsten 2015 viste vi frem den første konseptbilen Audi e-tron Quattro Concept, og det den bilen det skal dreie seg om nå. Ta en titt på dette. The Audi e-tron Quattro Concept, the benchmark of future technology. An e-tron with a total range of over 310 miles that can be fully charged at 150 kilowatts within 50 minutes. The battery is mounted low to optimize handling. It accelerates from 0 to 60 miles per hour in 4.6 seconds and can generate a torque of 590 pound-feet. This is accomplished by 3 powerful electric motors and 4-wheel drive. The Audi e-tron Quattro Concept. Som mange av dere har fått med dere, har vi nå åpnet en forhåndsreservasjonsløsning for den bilen dere så sist her nå, hvor våre kunder kan gå inn og reservere en plass i køen for etter hvert å bestille den bilen når tiden inne for det. Reservasjonsløsningen får du tilgang til gjennom audi.no, hvor den kommer opp på forsiden der. Trykker du deg inn gjennom knappen her, og da vil du finne all mulig tilgjengelig informasjon om konseptbilen i den bolken her, så du kan lese om hva som av tilgjengelig informasjon om den til nå. Samtidig har du en seksjon her hvor du kan lese medieomtalen som har vært av bilen i Norge frem til nå. Og kanskje viktigst av alt, vilkår og betingelser for løsningen, som du finner her. Så den kan du lese opp, og hvis du synes det ser interessant ut, så får du da muligheten til å velge hvilke fylke du bor i, og hvilken forhandler du foretrekker, og fylle inn navn og kontaktinformasjon, og huker av for å akseptere betingelsene, og eventuelt også hvis du ønsker å motta andre nyheter og tilbud fra oss. Og videre så går du da inn i betalingsløsningen, hvor du oppgir din kortinformasjon, og blir trukket 20 000, og da får en plass i reservasjonskøen. Og da vil du også få tilgang til min side gjennom en bekreftelses-e-post du vil motta kort tid etter, hvor du vil kunne gå inn og gjøre endringer i din reservasjon hvis du ønsker det, for eksempel å endre foretrukken forhandler. Så en ganske enkel og oversiktlig løsning vi har utviklet sammen med Audi AG i Tyskland. Og hvis det allikevel noe du lurer på underveis i prosessen, når du inne på siden, så har du en sånn chattefunksjon oppe her til høyre, hvor du ved å trykke på den får tilgang til vår kompetanse og personer som vil sitte klare til å kunne svare på de spørsmål du måtte ha underveis. Det vanlig at de ulike bilprodusentene viser frem konseptutgave før de lanserer ferdige modeller og produksjonsklare utgaver av modellene sine. Så det noe som helt vanlig, og det også det vi snakker om her for Audi e-tron, hvor vi har vist frem en Audi e-tron Quattro Concept. Og så det jo også som regel sånn at det elementer ved konseptbilene som ikke følger med når bilen produksjonsklar. Men det vi kan si i det tilfellet her at konseptbilen viser en tydelig retning for hvordan Audi e-tron blir seende ut, og at du godt vil kjenne igjen Audi e-tron i produksjonsklar utgave etter å ha sett konseptbilen som vi nå har vist frem og har informasjonen klar om. Og så vil vi jo på et senere tidspunkt komme tilbake til hvordan den produksjonsklare bilen ser ut, men det trenger ikke være noe som helst tvil om at du kommer til å kjenne igjen den bilen godt etter å ha blitt kjent med konseptutgaven som vi viser frem bilder her.
Konseptbilen som har blitt vist har 435 hester og har i tillegg en boost-funksjon som kan øke ytelsene opp til 503 hestekrefter over kortere perioder. Ytelser og prestasjoner jo ting vi må komme tilbake til når det gjelder den produksjonsklare modellen. Men det vi også kan si samtidig jo at konseptbilen har 3 motorer, en på forakselen og 2 på bakakselen, som da til sammen vil være bærekraften for Quattro, firehjulstrekksystemet fra Audi, som en viktig del av vårt DNA i dag, og vil også være det i fremtiden. Nettopp fordi det en konseptbil vi snakker om, så det ikke mulig for oss å være mer konkret rundt prisen akkurat nå. Men det vi kan si at vi trygge på at den produksjonsklare utgaven vil være konkurransedyktig i sitt segment, og så vil selvfølgelig kunder få informasjon om prisen og annen relevant informasjon om den produksjonsklare bilen før de tar avgjørelsen om de ønsker å bestille eller ikke. Konseptbilen Audi e-tron Quattro 4,88 meter lang, 1,93 meter bred og 1,54 meter høy. Noe som betyr en romslig kupé. Bagasjeromsvolumet i tillegg på 615 liter. Nøyaktig mål på den produksjonsklare modellen derimot ting vi må komme tilbake til på et senere tidspunkt, men bilen vil posisjonere seg mellom Audi Q5 og Audi Q7 med tanke på størrelse. For å være helt tydelig på det, så det jo 2 forskjellige biler det snakk om her. Vi har vist frem 2 elektriske konsepter så langt. Vi har vist frem Audi e-tron Quattro konsept, som dere ser bak meg nå. Det den som kommer først, og det der vi har åpnet en reservasjonsløsning nå. Og så året etter kommer den som blitt vist frem nå nylig i Shanghai, som heter Audi e-tron Sportback-konsept. Den har vi ingen forhåndsreservasjonsløsning for. Men det man kan gjøre å gå inn på Audi.no og registrere seg for å motta løpende oppdateringer og nyheter om Audis elektriske satsning i stort. I verdensmålestokk så det norske bilmarkedet knøttlite, men når det kommer til elbiler så vi giganter, og det viser jo både den elbiltettheten vi har i det norske markedet nå, og ikke minst den infrastrukturen vi allerede har etablert hva gjelder lading og så videre. Og det gjør at vi trygge på at det antall biler vi får av den typen vi snakker om her, kommer til å overstige, og vel så det antall kunder vi har på reservasjonslista vår til nå. Så vi trygge på det at det vil være verdifullt for enda flere å sette seg på den lista, hvis de ønsker å få tilgang til å bestille den bilen så fort som mulig. Så det vil vi absolutt anbefale. Samtidig så vil du jo gjennom å reservere en plass i køen få løpende tilgang til informasjon om bilen etter hvert som det nærmer seg bestilling. Og i tillegg til det så vil de som setter seg på lista få tilgang til et ekstraordinært mobilitetstilbud som gjør at ventetiden blir enda litt hyggeligere for de som velger å benytte seg av det tilbudet. Det kønummeret du får tilgang til via min side i reservasjonsløsningen, det forteller om hvilket nummer du har i køen på landsbasis. Det altså ikke brutt ned på enkeltforhandlere eller distrikter eller noe som helst. Det nummeret du har i køen der, det det som gjelder for hele landet. Og det tallet forteller noe om rekkefølgen på når du får tilgang til å bestille bilen, og så vil utlevering av bilen avhenge av andre forhold, som for eksempel valg av utstyrsnivå. Konseptbilen Audi e-tron Quattro ble for første gang vist i 2015, og i 2018 kommer den til å være produksjonsklar. Når det gjelder de neste stegene, så vil jo det da bli bestilling og etter hvert levering av bilen, og dette steg vi nødt til å komme tilbake til på et senere tidspunkt når vi har mer informasjon. Dere som står på reservasjonslisten vil jo selvsagt være de første som får vite om dette. Navnet på bilen blir Audi e-tron, og det skiller seg jo sånn sett fra Audis vante navngivningsstrategi. Og det for å markere den milepælen bilen blir for oss, på lik linje med hva Audi Quattro gjorde på begynnelsen av 80-tallet, den bilen vi nå kjenner som Ur-Quattroen. Så dette rett og slett gitt navnet Audi e-tron for å markere hvor viktig den bilen for oss, og hvilken milepæl den Og samtidig så det jo sånn at e-tron-navnet har blitt kjent i det norske markedet allerede, og A3 e-tron og Q7 e-tron, våre 2 plug-in hybrider, har banet vei for det navnet allerede. Så det vi godt kjent med her, og særlig i det norske markedet. Og nå blir det altså sånn at vår første fullelektriske bil også skal bære det e-tron-navnet.
Helt siden konseptbilen ble vist fram for første gang høsten 2015 har det vært voldsom interesse rundt den, og allerede den gang var det mange som enten direkte til oss eller en av våre forhandlere registrerte den interessen. Og da vi nå åpnet en ny sentral løsning, så var det viktig for oss at vi ivaretok de som allerede hadde registrert den interessen på en best mulig måte. Konseptbilen Audi e-tron Quattro har ved hjelp av et 95 kWh lithium-ion-batteri en mulig rekkevidde på over 500 km. Når det gjelder rekkevidde på den produksjonsklare modellen, det data vi nødt til å komme tilbake igjen til på et senere tidspunkt. Oppsummert vil jeg bare si at når det gjelder rekkevidde og plass og fremkommelighet med Quattro 4-strekkssystemet til Audi, ikke minst design og ytelser, så vil denne bilen bli veldig morsom å ta imot i det norske markedet, og vi overbevist om at mange norske husholdninger vil foretrekke denne bilen som en soleklar nummer 1. Kjempegøy med all interessen, og kjempemoro med alle spørsmål vi har fått. Tusen takk for det. Vi rekker ikke å svare på mer i denne omgang, men fortsett gjerne å sende oss spørsmål her på Facebook, eller ta kontakt direkte med kundesenteret vårt. Takk for nå.